Film 6. Denne filmen handler om produktivitet, læreprocess og faglig utvikling hos lærlingen. Produktivitet, det kan bety så mangt, men vi i Byggopp, vi har tolket det slik. I begynnelsen av læretiden handler det om kvaliteten i arbeidet. Og etter hvert som lærlingen blir flinkere, også i mengdearbeid, altså hvor mye arbeid lærlingen klarer å forflytte i løpet av en viss tid. Hvordan kan vi fremme produktivitet? Og hvis vi setter fokus på det lærlingen gjør riktig, så fremmer vi den produktiviteten som omhandler kvaliteten først og fremst. Og så har vi noe som kalles for en læringskurve. En læringskurve er gjerne litt som trappevis. Det går ikke fra A til Å i en rett linje, men læringen lærer en periode, og så må læringen bekreftes. Hvordan vi kan gjøre det på en god måte kommer frem i delen om vurdering. Gode vurderinger sørger for mer læring. Og når er det vi kan måle produktiviteten hos læringen? Det er ikke bare når han utfører mye arbeid, men det er også når kvalitet og arbeid henger sammen, og lærlingen begynner å forstå prosessene bak, altså kunne teorien bak det han gjør. Og lærling og instruktør er som en enhet i produktivitetsbegrepet. I begynnelsen så må man bruke mye tid på å få inn kvaliteten, få inn den teoretiske kunnskapen og øve på de praktiske ferdigheter. Vi kan se læretiden gjennom fire ulike faser. Det første halvåret blir kjent, lære å jobbe, begrepsforståelse og arbeidsprosesser, altså hvordan jobber vi oss frem til et resultat. Og det andre halvåret, det er det å bekrefte de arbeidsprosessene som læringen allerede kan, begynne å ta initiativ og øke innsatsen. Det vil ikke si at innsatsen i det første halvåret ikke trenger å være god, men å øke innsats, det betyr at læringen er mer med i prosessene. Tredje halvår, øve, bli mer selvstendig, og starte med å se på sin egen utvikling. Å se sin egen utvikling handler om å vite hva man kan, og hva man skal gjøre for å komme seg videre i læreprosessen. Den ligger øverst på skalaen i utviklingsnivåene våre når vi halvårsvurderer lærlingene. Fjerde halvår, det handler om å virkelig lære å vurdere fremdrift, for det er veldig vanskelig i fagene våre, bekrefte sin egen utvikling, og bli mer og mer selvstendig. Det å kunne planlegge og gjennomføre, dokumentere og vurdere sitt eget arbeid på et så høyt nivå at man kan gå opp til svenneprøven, det er målet for det fjerde halvåret. Dette gjelder selvfølgelig da en lærling som har 2 pluss 2, det vil si 2 år på skole og 2 år i bedrift. Andre lærlinger vil ha en annen progresjon, men vi ser stort sett at lærlinger som har gått på skole, de har det omtrent slik som beskrevet her. Hva er så læring? Og hvordan lærer man? Vi tenker oss at læring er et grunnleggende prinsipp i vårt samfunn. Hvis vi ikke lærer, så kommer vi ingen steder. Læring i yrkesfagene, det er både en fysisk prosess og en mental prosess. Vi må få ting inn i fingrene, men for at vi skal få det, så må det først gjennom øynene, gjennom huet og så ut i hendene. For å tolke hvordan læring foregår, så tenker man seg at man har en knaggerekke som man henger mer og mer kunnskap på. Og den knaggerekken, den er veldig forskjellig fra person til person. Om det på den ene knaggen henger bare ting som omhandler for eksempel tak i tømmerfaget, eller om det er en blanding av tak, vegg, gulv, det er helt individuelt. Det at lærlingen selv kommer frem til en måte å tenke på rundt hvor kunnskapen arkiveres hen, det er veldig fint, men det er ikke nødvendig for læreprosessen. Lærlingen kommer med en rekke forutsetninger. Noen har fantastiske forutsetninger for akkurat det faget de har valgt. Andre trenger mer hjelp i prosessen, men vi ser at stort sett så kommer alle lærlingene igjennom på en veldig god måte. Og så har vi noen mål for opplæringen. Den står jo først og fremst nedfelt i læreplanen, men i det daglige så er det veldig viktig at dere som instruktører setter små, enkle mål som læringen kan nå. Det første som skjer i en læreprosess, det er at læringen må forstå hva han skal jobbe med. Læringen
står foran den nye oppgaven. Det å forstå handler jo om å stå foran og se utover, altså se på det som skal gjøres. Det neste trinnet, det er å kna den nye kunnskapen, begripe, altså gripe det an, jobbe med det, og på en måte få det inn under huden. Og da ser vi at den siste biten, den handler om å kjenne det inni seg, at kunnskapen sitter. Det er jo sånn som med dere at når dere tar i hammeren, så er det noe helt naturlig. Det er en forlengelse av kroppen. Og det er en kroppslig erkjennelse, om dere vil. Dette er de ordene jeg bruker for å vise dere hvordan trinnene i læreprosessen foregår. Og det sier jeg fordi da kan dere se hvor læringen står i forhold til opplæringen. Står han foran? Har han begynt å begripe hva det dreier seg om? Eller har det blitt en del av læringens fagkunnskaper, altså praktiske kunnskaper og teoretiske kunnskaper sammen? Det vi kaller for kompetanse. Oppgaven til instruktøren, det er å danse av fagarbeideren. Altså at lærlingen blir en fagarbeider. Instruktørens rolle overfor lærlingen er derfor innføring av lærlingen i bedriften, og få lærlingen til å føle seg vel og innlemmes i faget, slik at lærlingen blir faglig vant. Instruktørens rolle handler om å holde den faglige verden sammen for lærlingen. Det å sy de forskjellige bitene sammen til en helhet som lærlingen forstår, og som kan danne grunnlaget for videre læring. Det er svært viktig at instruktøren forstår at dette er oppgaven som han eller hun har blitt tildelt. Fordi det er det bedriften etterspør, gode fagarbeidere, og det oppnår vi kun gjennom en faglig læreprosess. En del av faget handler jo selvfølgelig om at læringen skal trives, så det å smitte sin arbeidsglede over på læringen, det er viktig. Hvordan lærer læringen best? Vi har alle en bestemt måte som vi lærer bedre på enn på en annen måte. Det kaller vi for en læringsstrategi. Og det kan være se, høre, gjøre, lese, prøve osv. i den rekkefølgen, eller så kan rekkefølgen endres. Det er viktig at dere snakker med læringen om det, fordi hvis dere vet hvordan læringen lærer, så kan dere tilrettelegge opplæringen etter det. Og så er det noe som heter lære bort strategier. Altså, hvordan lærer du best selv? Hva har det å si for deg om du kan gjøre det på akkurat din måte? Må du tilpasse det litt til lærlingen? Eller er det slik at lærlingen lærer på akkurat samme måte som deg? Dette kan dere snakke om, og det bør dere snakke om, for det letter opplæringen, og det luker ut veldig mange kommunikative problemer. Slik at lærlingen forstår hva dere mener når dere gir instruksjoner. Og vi kan teste måter å lære på. Få lærlingen til å bytte på oppgaver. Og så for eksempel se først, prøve seg etterpå, lese litt i boka, og så prøve på nytt. Og gjerne få en instruksjon et eller annet sted underveis. Og så i stedet for så kan de lese litt i boka, få en instruksjon, og så prøve seg. Da ser vi at endringen i rekkefølgen, den kan kartlegge om læringen lærer best på den måten han selv sier. Og det samme gjelder jo for dere som instruktører, hvordan dere lærer bort. Men det viktigste er at dere snakker med læringen og tar læringen på alvor når det kommer til læringsstrategier. Det fine med læringsstrategier, det er at det er ikke noe som er riktig eller galt. Så det er en veldig ufarlig ting å snakke med læringen om, og det er en veldig fin måte å få læringen innlemmet i bedriften. Altså å danne en kommunikasjon med læringen, som igjen sørger for en relasjon med læringen. Det er viktig at læringen loggfører sine resultater på OLK Web. Og det er flere grunner til det. Det ene er at OLK Web er dokumentasjonen på at opplæringen er gitt. Det andre det er at når læringen dokumenterer, og det skal de helst gjøre da hver fredag, så tenker de gjennom hva de har vært gjennom, og kobler dette opp mot kompetansemålene i læreplanen, og det er med på å bekrefte læringen, slik at når de kommer på mandag på jobb, så kan de litt mer enn når de dro på fredag. Snakk med læringen helt til dette er på plass. Dette er svært viktig, og vi sliter veldig med at lærlingene ikke husker å loggføre, så hjelp dem til å huske det.
Slutt, film 6.